Good morning. Vi er på vei til å hente mamma, så vi er på vei ut på Nes. Litt bedre vær i dag, for å være helt ærlig, selv om det er ganske overskyet, og det var ikke akkurat varmt, men... Nei, det er 17 grader da. Men det overlever vi. Jeg trives i... Akkurat i den temperaturen her, så trives jeg. Nå er Pia i sitt natural habitat. Yes! Dette er min type sommer. Neida, uff da. Jo, det er sant, men jeg skal ikke... Dere som liker sommeren, jeg skal ikke liksom ta det vekk fra dere. Har jeg sagt at vi skal hente mamma? Ja. Ja. Vi skal fortsatt hente mamma. Og så skal vi til Sweden. I dag så skal vi faktisk til... Er det Strømstad shoppingsenter heter? Nei. Ja, jeg vet ikke. Det er i hvert fall det nyeste kjøpesenteret som ligger i Strømstad ved Polo og sånn. Men vi skal jo innom Nordby også da. Ja. Det skal vi. Ja, men vi skal vel det, for jeg må på maksimalt, for jeg må ha den der spray-tiden. Skal vi se, jeg fikk en spenne. Jeg fikk en melding fra Kristine. Vår gode venn Kenneth, som dere har hørt oss snakke om mange ganger, skal opereres i dag. Så jeg måtte sende en melding til Kristine, han hadde time klokka 12, så vi må huske at alle sammen tenkte, dere ser jo ikke det her, never mind. Jeg hadde tenkt det bedre om å tenke på Kenneth klokka 12, men det hjelper lite når ikke dere ser det her før i morgen. Nei. Så vi kan tenke på Kenneth klokka 12. Ja. Ja, på den der pizza-restaurant i Roma. Den heter Roma. Vet du? Den er nesten sikker på. Vi sitter nå og skal spise lunsj, kan vi kalle det. På bokken sushi. Og vi har fått tak i god kål. So close. God lunsj, fritert kylling med susert saus. Pia har overraskende nok gått for sushi. Og mamma har gått for stekt ris. Kylling, eller? Ja. Ja. Pluss at lommeboka mi har slått seg vrang, så Pia prøver først. Skrulltra! La vi regne karusell. La som det er karusell, og så bare stå med armene opp og spørre. Ja, ja. Særlig når det går så sakte, så blir det sånn. Nei, du får liksom lyst til å gi her. Du var der vi kjøpte det forrige gang, Jakob. Ja, sånn at vi kan plukke ned oss det, for det er så gjerne også. Og det her også, vet du. Sånt, men det er jo bare smørs i boka nå. Ferdig til å spise i motsetning til de andre solkjøkka tomatene som ikke er der. Ja, men jeg har fått en veldig god... Eller, det har gitt meg oppskrifter på pesto, tomatpesto og vanlig pesto. Som du skal lage? Mm. Mamma bare, skal du lage? Hva skjer med å kjøpe det på glass? Men jeg kan ikke, men jeg er innmari god på å spise det. Ja, da skal jeg lage det når vi spiser det. Her har vi da store grønne, det er på kalde tomater, for det er en film som heter Stekte grønne tomater. Men hva er det her? En kokebanan. Jeg har aldri hørt om det. Du kan jo spise dem da. Jo. Du kan ikke skrelle dem og spise dem. Nei, det tror jeg ikke. Men jeg tror det er banan til matlaging. Ja, jeg skjønner. Men det har jeg aldri sett. Jeg kan ikke så mye om det egentlig. Og så har de semska epler. Nei, det var ikke det.
du? Hvis vi har en oppskrift, vi skal prøve en sånn her også, ikke? Skal ikke gå og ta på den? Hva det for noe? Dette nøttkontakt. Og så mini vannmeloner. Hadde jeg bare likt det. 10 kroner, det ikke så galt. Altså 10 kroner kilo. Ja, og det 22 gram per 100 her, har det 250. Ja, men det hva sa du? Ja, ikke sant? Det 22 gram protein per 100 her. I den her så det 4,5 gram per 100. Ja. Med protein, så da får du det det som er best, 4 dobblet. Men her har vi havre og honning. Nå var det litt mørkt her, men det får gå. Vi klarer oss. Guro og mamma har gått på pole. Jeg, helt ærlig, orker ikke tanken på å gå inn der en gang. På grunn av at det er så mye folk, og angsten bare... Jeg merket det sånn i brystet så fort jeg tenkte på å gå inn der. Så jeg bare spurte Guro og mamma pent og rolig om jeg kunne få lov til å slippe. Det ser meg jo ikke i det hele tatt, men det får gå. Jeg har fått veska av mamma i dag, som jeg må huske å vise dere når vi kommer hjem. Det nytter ikke å vise nå, for han er svart, så det kommer jo ikke til å se noe uansett. Så nå skal jeg bare sitte i bilen og vente til at mamma og Guro kommer tilbake igjen. Vi har også treffet en som følger bloggen vår i dag, og å, det var så koselig! Vi synes det er så gøy når dere kommer bort og sier hei. Men vi blir satt ut, så jeg glemte å spørre hva hun het. Jeg vet jeg har henne på Snapchat, det vet jeg. For jeg fikk jo også bildet. Så hvis jeg får lov, så skal vi inkludere det i vloggen. Så ja, for jeg har spurt om vi kan få lov til å legge det ut på Instagram og sånn, så da... Men det var utrolig koselig, og veldig uvirkelig, sånn som det alltid er. Men det er veldig, veldig koselig å få hilse på dere, det er det. Eller er det... De har frozen yoghurt, men da har de bare én smak, tror jeg. En eller to? Nei, to av dem. Men den som jeg liker, det er vanlig. Japp, slapper av. Merkelig stilling å ligge i dag, katt. Å, vinky, tinky, tinky, tar du ned i vippen, blir en helt annen, lær med hulet bort. Da. Jeg er veldig glad i den esken der. Det var utsikt. Skal esken klare deg i stedet? Vi skulle vise dere hva vi kjøpte. Det første jeg tenkte... Let ikke ring hos Kinomoy. Igjen, uten Kinomoy. Men du lager akkurat ut det du... Jeg knipper buksa mens vi sitter her. Ok. Kanskje ikke ta med de her i vloggen, eller? Åja. Jo, da er det noe fallet, ja. Kuro skal bare kneppe buksa mens vi sitter her. Ok. Da er vi klare til... Vel, sånn halvveis klare til livesending hvis Kuro ikke kver. Hva skjer da? Ja, ja, ja. Vi er da hos Kinomoy. Det føles veldig rart å være her uten å tømme hjemme. Jo. Vi savner dere, folkens. Vi har da begynt med sånn... Jeg tror vi gjør sånn, ja. Ja. Vi har begynt med sånn lynopplastende. Det var skikkelig rart for å se meg selv på ingen steder. Teknologi! Ja, da så har vi Guro da. Det er fint. Det er alltid gøy å ha sånn søsken som bare er sånn... Ja, sånn som det.
home. Men da skal vi i hvert fall begynne livesendingen om ett minutt, og jeg vet ikke helt om den her kommer. Vi har ikke planlagt noe vi skal snakke om i dag, ikke? Nei, men vi skal holde på en times tid, tenkte vi, så det liksom... Vi kommer alltid på noe å snakke om. Jeg må bare fikse håret. Så man sånn pen og sånn. I feel pretty! Kanskje den skal over der? Who knows? Men nå skal vi i hvert fall starte livesendingen! Nei, enda. Det kan jeg heller ikke. Så mye har jeg ikke hørt på dem, gitt. Jeg har hørt på dem mye, men de er litt sånn, jeg synes de er litt sånn vanskelige, hvis jeg kan kalle det det. Det her er veska jeg fikk av mamma i dag. Den er så utrolig kul. Det er litt vanskelig å vise den fram, men for det første så er den, han er sånn åpen her. Altså du har et glidelås, du har et glidelåsrom i midten her, men så er da det to ganske store rom her som du kan lokke igjen med sånn knapp her, men så det åpent rom her, og så det samme da rommet på andre siden. Og det følger med sånn lang stropp, så jeg kan få lang stropp på den hvis jeg vil ha det. Og jeg bare synes den her var så utrolig fin. Den er fra Mist, hvis dere hører det. Så I like it very much. Den var på tilbud, så den kostet 349 kroner, så den fikk jeg av mamma i Sverige i dag. Og jeg veldig, veldig fornøyd. Men da takker vi for oss. Tusen takk for at dere så på i dag. Det har vært en veldig, veldig koselig dag, og vi var så glad for at Camilla kom bort og sa hei til oss i Sverige, for det var utrolig koselig, og det bare gjorde dagen perfekt, for å være helt ærlig. Så vi ses i vloggen i morgen, og så snakkes vi. Natta!